Even, siden du kom inn på laget, to kamper, null baklengs. Hva har du hatt å bidra med så langt, tror du? Nei, jeg tror ikke det er så mye min fortjeneste. Det hele laget som har løftet seg. I hvert fall spesielt mot Molde var det bunnsolid, og så datt vi ned litt mot Bodø/Glimt. Men den innsatsen som alle utpå der legger ned, som avgjør om vi greier å holde nullen og vinne kampen. Hva skal skje for at vi skal klare å komme oss opp på Molde-nivå igjen her på søndag mot start? Nei, vi må opp med intensiteten og komme oss høyere i banen og gjøre mindre enkle feil og spille hverandre gode, så kommer vi opp igjen på det nivå vi skal være på. Hvordan føler du at du har sklidt inn i laget, samarbeid med Tore der bak? Det fungerer bedre og bedre, synes jeg. Vi har spilt litt i lag før også, så en visste jo hva en gikk til. Men det kan aldri bli bedre, og vi håper det utvikler seg enda mer. Start, hva forventer du? Altså, vi møter et lag som tapt 6-1 på hjemmebane sist. Jeg tror det blir et offensivt startlag. Selv om de tapte mye sist, så spilte de med 10 mann stort sett hele kampen. Og jeg synes de var bra frem til Vålerenga fikk 3-1, da datte de litt sammen. Men så det blir nok en tøff kamp på et startlag som har lyst til å vise frem fra mye bedre sti enn det de har fått vist til nå. Men et offensivt startlag, tror du det? Tror du ikke de kommer hit og legger seg bakpå? Nei, jeg kan gå til Endemark, kommer og kjører og presser på for å vise seg frem og få unge gutter som er på startlaget. At de ikke er redde for å komme til Lerkendal. Ja, du kjenner treneren litt fra før. Hva er det du forventer? At han skal komme og overraske litt her? Det kan gå til en prøve på det. Så legger nok de sikkert sin taktikk utifra hva de tror selv, men jeg blir ikke overrasket hvis det ikke er.